Du hører på podcasten Utanfor, men innenfor, produsert av, for og med, Oslo og Akershus Parkinsonforening. Hei, jeg heter Seri Linn, og ved min side så har jeg... Edgar. Hei. Hei. Hva du klar for ny podcast? Jeg klar som bare deg. Hva du må ha på tapeten I dag da? Du, jeg tror ikke vi skal gjøre de store endringene fra de siste ukene. Jeg var faktisk på en hyggelig fest I helgen, hvor det var opp til flere av festdeltagerne som kom bort og sa at du, jeg følger med på podcasten din. Og disse har faktisk ingen tilknytning til Parkinson I det hele tatt. Eller var litt sånn, jo, jeg kjenner noen litt perifert som... Men de syntes det var bra, så sa jeg, hva skal vi gjøre enda bedre? Og så sa de, nei, bare fortsett med det dere gjør akkurat nå. Og det vi gjør akkurat nå, ja, det var fantastisk hyggelig. Jeg vokste jo 2 meter på den. Så jeg tror at vi kjører det samme vi har gjort de siste ukene, og det å begynne med en bra start på dagen. Ja, for dette var jo en bra start på dagen for meg I hvert fall. Ikke sant? at du indirekte gir kompliment ja. Via andre ja. Til meg. Ja. Ja. Det bare å ta til seg. Så vi har den, og så har vi Parkinson-tipset om hvordan leve litt bedre med denne sykdommen vi har. Og så har vi ukens gjest, som vi skal komme tilbake til. Og så blir det vel kunngjøringer og en liten quiz til slutt, for det går ut fra du har opp I ærmet som vanlig. Absolutt. Men skal vi begynne med bra start på dagen da? Ja, kan vi ikke gjøre det. Hva en bra start på dagen for deg, Edgar? Hva vil du rådgi oss andre til? Ja, nå hadde jeg en særskilt bra start på dagen I går og I dag. Fordi vi har overnattet på Clarion Oslo Hotel, det nye hotellet nede I Bjørvika. Nei, så gøy. Ja. Regi av jobb, eller bare frivillig pengpong? Det var vel litt midt imellom. Fordi det har seg slik at sønnen vår har lagt ut leiligheten for salg, og så det et filmselskap som... på et eller annet vis snublet over prospektet og sa at de ville gjerne låne leiligheten til en filminnspilling. Og så var det litt frem og tilbake, og så endte det med at de sa ja. Men da måtte jo sønnen vår med familie flytte inn til oss, og da måtte vi ut. Så vi ble på mange måter påspandert da et par netter på Clarion Oslo Hotel. Så der har vi... hatt det kjempefint og spist en overdådig hotellfrokost 2 dager på rad. Så jeg må ut og gå etterpå. ja, ja, ja. Men at, Kransekake til frokost det ikke hver dag du får. Nei, det det ikke. Men hva det som gjør at det en bra start på dagen da? Ja, det jo at man gjør noe helt annerledes enn det man pleier å gjøre. Altså en vanlig frokost for meg litt... frokostblanding med Biola mens jeg leser avisen og det litt sånn A4, det den samme frokostblandingen som var I går, som var I forrige uke som mens det å bevilge seg en litt bedre frokost en gang iblant en litt annerledes frokost hvis ikke du spiser egg og bacon til daglig ja, men så ta det på en vanlig tirsdag morgen da ja, så du tenker at du må ikke på hotell Ikke nødvendigvis. For det jo ikke alle som har råd til. Nei, det kan vi jo diskutere litt om hvordan man kan spare opp til det. Det kan vi komme tilbake til I et senere tips. Men du har helt rett, det ikke alle som har råd til det, og spesielt når vi vet at vårt publikum, det en betydelig andel som uføretrygdet, så ikke det akkurat noe gull å leve på. Men litt sånn... pampering, som engelskmenn kaller det I hverdagen, på en helt vanlig tirsdag. Ja, det jeg så enig med deg I, og det både prioritere det, komme på å prioritere det, og faktisk bare gjøre det. Nemlig. Men da vi jo over I Parkinson-tipset. Hva tenker du vi har der?
Ja, det ble på mange måter en forlengelse da. At du sover kanskje en litt bedre seng, at du får litt bedre frokost, at du gjør noe som hyggelig. Nå vi jo... Så turist I egen by? Turist I egen by. Vi ja. Var jo da og så på det nye Munch-museet, Munch-Munch, som blitt utrolig flott. Uansett hva man måtte mene om arkitekturen og dette her, så det faktisk veldig flott. Og det stort, det god plass til hevevis av publikummere. De har en sånn nettløsning hvor du kan forhåndsbestille billetter til et helt gitt klokkeslett som passer deg. Så du slipper å stå I kø når du kommer. Og så opplever man jo noe nytt. Ja. Som man ikke gjør hver dag. Og det samme det I veldig mange norske byer, så det museer som har noe med byens historie, bakgrunn I industrien og så videre. Og hvor mange ganger har du vært på et sånt museum? Du, jeg jo akkurat der, jeg litt sånn påtvungen. Jeg veldig glad I å være turist I egen by. Men det ikke alltid det har bare vært frivillig, eller da frivillig det jo, men jeg jo fra Stavanger, så jeg får jo mye besøk. Riktig. Og de skal jo se. Nemlig. Og så det har blitt mye dra rundt og få med seg de fleste museer og være turist I egen by. Men jeg synes det veldig hyggeligt. Nemlig. Så jeg oppfordrer og anbefaler alle til å gjøre det samme, med eller uten råd til, til hotell. Så det noe med å, en ting å dra til et museumsbesøk, men å gå litt mer vandrende rundt, og spesielt rundt Munch-museet, hvor det så mye fine bygg, eller det kan jo diskuteres, men mye arkitektur, det lov å si det? Det veldig mye spennende arkitektur, og det faktisk også en av de tingene man ser fra det nye Munch-museet, for man ser all arkitekturen I Bjørvika med barcode og dette, og faktisk et godt stykke oppover på Løkka, så ser man dette fra oven når man I toppetasjen der. Så det var faktisk en sånn bonus ved besøket. Og ellers det som de sier, gå gatelangs, se på disse blå, I Oslo tilfelle da, se på de blå skiltene som sier at her bodde, her ble den og den født, som satt opp av Oslo bys vel. Og det går an å ta en kaffe på toppen av Munch-museet. Eller et lite øl, lite snitt. Det går absolutt an. Og da får du liksom, da får du New York-feeling I egen by, at du sitter på toppen av bygningen og ser utover. Det gjør du absolutt. Så det mye sånt man kan gjøre. Og så det som du selv antydet, rusler litt rundt I det ene nabolaget etter det andre, på bakkeplan, og ser forskjellig arkitektur som byen satt sammen av. Ikke sant. Jeg har bare lært at Ibsen har bodd flere steder på Løkka. Munch har bodd flere steder på Løkka. Tre forskjellige steder. Ja, så der ser du. Har vært rundt og kikt hvor han har malt fra, siden det I mitt nabolag. Og det var noe jeg ikke visste før, inntil for så lenge siden. Nemlig. Ja. Så det fun facts, men også kjekt og litt sånn, kan gi stolthet I eget nabolag. Og når det gjelder sykdommen, så det at du går ut og beveger deg, Og det jo litt forskjellig. Noen går fremdeles relativt lett. Andre strever. Noen avhengig av krykker eller rullator. Men det som jeg har sagt før, så tilpass dette til ditt nivå. Hvis du klarer å gå en time med rullator, så det, klarer du en halvtime. Ja, så ta den halvtimen. Og jeg har tatt sightseeingbuss I Oslo. Det også et alternativ. Det også lov. Sånn at... Det lille tog har jeg tatt. Oi! Rundt, ja da. Jump on, jump off. Så du kan være sittende turist I egen by også. Det går også an. Men, og det hjelper på sykdom det også, at man opplever nye ting, får utvidet horisonten litt. Det gjør det. Men vi jo kommet til ukens gjest. Og det nemlig Parkinson-forbundets nye generalsekretær. Trenger vi videre introduksjon, eller kan vi bare ringe med en gang? Jeg tenker vi kan... Nå det sikkert noen som ser, men hun ikke så ny, for hun begynte jo jobben allerede I februar, og frakter kommet til henne tidligere. Nei, vi tenkte hun skulle få litt tid til å bli varm I trøya,
så vel etter en 8-9 måneder ute I jobben, og det synes jeg passer. Så da tar vi og ringer opp Britt Inger Skånes. Da gjør vi det. Da har vi fått kontakt med forbundets nesten nye generalsekretær, Britt Inger Skånes. God morgen. God morgen, god morgen. Hei, hei. Du, Britt Inger, hva gjør egentlig en generalsekretær? Oi, ja, hva gjør ikke en generalsekretær? Jeg føler at det jo litt av alt mulig. Det jo fra å ha de store linjene I forbundet til de små detaljene, så... Det mye, nå jeg veldig opptatt av I disse dager å komme meg ut I lokalforeninger og fylkesledd og besøke de, så akkurat nå det mye reising. Men ellers det jo også daglig drift, daglig ledelse av kontor og administrasjonen her, som kanskje, ja, mye av det vi bruker tiden min på. Og her det jo masse flinke medarbeidere som jobber med ja, alt det fine vi har på informasjonssiden, for eksempel, med nettsidene våre, med medlemsbladet vårt, med brosjyrer og masse gode prosjekter og filmer. Og, ja, det veldig mye aktivitet. Politisk påvirkningsarbeid jobber vi med. Ja, Men hvorfor heter det generalsekretær? Hvorfor heter det ikke daglig leder? Ja, det kunne det helt sikkert ha hett. Det vel en sånn fin fjongtitel fra gammelt av. Det vet jeg ikke. Det heter I veldig mange organisasjoner. Men det jo daglig leder, ja. I prinsippet. Det jo det der. Mm. Da sier vi at det det der. ja. Du, for å komme inn på daglig ledelse og det som gjelder veldig mange av oss, der at flere sier at vi burde lage mer støy omkring Parkinson, for at nå har vi lagt bak oss oktober måned, som alltid rosa sløyfe, og de får liksom 10 minutter på Dagsrevyen, beste sendetid på NRK, mens Parkinson ligger et sted I bakgrunnen. Hva dine tanker om det, og hva gjør du for å skape oppmerksomhet om oss? Jeg tenker absolutt at vi må støye mer og synes mer vi også. Jeg vet jo at dere har hatt Trygve som gjest I podcasten tidligere, og forbundsleder Trygve, og han jo veldig opptatt av for eksempel at vi skal dra I gang denne Unity Walk turmarsjen igjen. Det synes jeg en veldig fin måte å ha synlighet på, så det synes jeg absolutt at vi skal prøve å få til. Men vi trenger å tenke flere ting, så jeg jo opptatt av at ja, vi burde selvfølgelig ha 10 minutter på Dagsrevyen, det hadde vært det aller beste, men I går for eksempel så ble vi intervjuet av Dagens Medisin, og det tror jeg viktig og fin kanal det også for oss, så vi må liksom tenke flere ting, vi må tenke media, vi må tenke nasjonale media, men så tror jeg også at det fint å tenke lokalaviser. Vi har faktisk mye gode oppslag I lokalaviser rundt omkring I landet. Senest I dag så jeg nestlederen I Troms og Finnmark har fått kjempefin omtale I avisa der. Så jeg tror at vi kan tenke flere ting. Og så det neste år så det noe som heter frivillighetens år. Og det tror jeg vi også skal prøve å passe på å få litt synlighet rundt. Da skal hele Norge vise fram alt det flotte frivillige arbeidet som gjøres I mange organisasjoner, og der må vi passe på at også vi synes. Ja, men da skjer det jo en god del ting. Da det kanskje like mye å få ut kjennskap og kunnskap om det som allerede gjøres til lokalforeningene land og strand rundt. Hvor mange lokalforeninger det forresten? Har du tall I hodet? 47 lokalforeninger og fylkesledd. Ja. Da det jo bare å pushe på og bygge på det som allerede gjøres. Hva gjør vi for å fange opp nydiagnostiserte? Der prøver vi jo flere ting. For det første så tror jeg det veldig viktig det arbeidet som gjøres I lokalforeningen og fylkesledene våre. For det jo der man på en måte kan treffe folk og være med på aktiviteter der man bor. Men
Men mange av disse nydiagnostiserte, de får jo ikke tilbud der hvor de bor, for vi jo ikke alle steder i landet. Så jeg tenker også at det viktig at vi kommer i gang med nasjonale tilbud. Og en ting jeg jobber med som vi skal få på plass til neste år, det jo en yngre samling, en nasjonal yngre samling. Og så håper vi også å få til en familiesamling og et arbeidslivsseminar neste år. Det tror jeg blir viktige arenaer for nydiagnostiserte. Men i tillegg så har vi en annen kjempefin ting som vi gjør, og det å sende ut noe vi kaller nydiagnostisert mapper. Og under korona så har det jo vært sånn at vi ikke har fått lov å sende ut de, eller hvis i sykehusene har vi ikke fått lov å dele de ut, for det har ikke vært noe populært å dele ut fysiske ting som folk må ta på. Men nå er det blitt skikkelig svung på det, så jeg hadde en liten opptelling her og fant ut at vi allerede så langt i år så har vi sendt ut 300 sånne mapper til nevrologiske avdelinger i hele landet. Så det jo i hvert fall en fin måte å nå nydiagnostiserte på. Men jeg tror også, så som du snakker om det, at det viktig å være synlig. Altså, sånn at de må se at vi en forening som inkluderende og har rom for alle, uavhengig av bakgrunn. Fordi Parkinson rammer jo helt uavhengig av bakgrunn. Det gjør det absolutt. Jeg nevner jevnlig at George Bush, den første av de to, hadde Parkinson. Så som jeg ofte sier, at selv verdens mektigste mann går ikke klar av denne. Nei, ikke sant. Men du ser sykehusene. Hva med privatpraktiserende nevrologer? Ja, nå har vel ikke disse... Hvor god kontakt har vi med dem? Ja, vi kunne sikkert hatt bedre dialog med dem. Det kunne vi nok helt sikkert ha hatt. Men disse mappene sendes jo til de som ber om det, altså. så det er ikke noe i veien for å sende det dit heller. Men den lista jeg så nå, så det først og fremst sykehusene vi har sendt til. Men det skal du jo ha ros for da, at 300 sånne mapper som har gått ut til sykehusene er jo ganske imponerende. Det er jo det målet vi har for nye medlemmer nå i høst, er det ikke det? Jo, det stemmer det. Hvor mange av de 300 er det som har meldt seg inn? Nei, det vet vi ikke, for vi ser jo ikke hvordan folk melder seg inn. Så det har jeg dessverre ikke noe tall på. Men jeg vet jo at dessverre for en del så tar det litt tid før de klare for å melde seg inn. Så det tenker jeg jo at det også noe vi må jobbe litt med. En av de aller første telefonene jeg fikk når jeg var nyansatt, det var fra en kar som ringte for å melde seg inn. Og litt ut i samtalen så klarte jeg liksom å få spurt han om hvor lenge han hadde hatt diagnosen, og han kunne da fortelle at han hadde hatt Parkinson i 20 år, men det var først nå han var klar for å melde seg inn i forbundet. Ja, det gjorde litt inntrykk på meg. Ja, det ser jeg også når jeg litt rundt i grupper og jobber, så det mange, spesielt de yngre kanskje, som i gruppene, som ikke har meldt seg inn, eller de yngre som kommer til meg. En ting de som kommer individuelt. Jeg synes det kanskje mer fascinerende at de som da har valgt å gå i gruppe, ikke har meldt seg inn. For de møter jo på andre med Parkinson. For det har vært et av de argumentene de yngre har sagt til meg, at men jeg er ikke klar for å møte på så mange med samme diagnose. Og det jo kanskje der han må gå og gjøre et lite arbeid, at det å møte andre med samme diagnose er kanskje noe det lureste du gjør, i stedet for å unngå det. Ja, og så, det tror jeg kjempeviktig at vi må vise frem at vi en inkluderende organisasjon som har plass til alle. Det tror jeg, men så tenker jeg også at det må være rom for å være medlem på ulike måter. Altså det kan, hvis du ønsker det, altså bare å være medlem for å støtte saken og motta medlemsbladet, så må vi ha rom for det også. Det må ikke være sånn at du må komme på medlemsmøter og må gå på aktiviteter for å være medlem. Så vi må ha plass til alle, og vi må ha et rikt tilbud, men de har jo heldigvis lokalforeningene våre, så jeg virkelig mega imponert over hvor mye kreativitet og hvor mye ulike tilbud som ute i lokalforeningene. Ja, et av de tilbudene vi hadde var jo en visning av kinofilmen Spring, Uje, Spring,
som for den som ikke har sett eller hørt om filmen, så handler den om en svensk artist. Det en delvis selvbiografisk film, for han får diagnosen, og han spiller da i filmen, spiller han seg selv, og familien hans spiller seg selv, slik dette var. Og han går jo mer eller mindre i fornektelse, og deler ikke diagnosen med hverken familie eller kolleger eller andre i nettverket sitt i det hele tatt. Han går mer eller mindre i svart. Du var jo med og så filmen. Hvilke tanker har du gjort deg i ettertid? Jeg, for det første synes jeg det var en veldig bra og sterk film. Jeg likte den veldig godt. Det jo en persons beskrivelse av det å få en Parkinson-diagnose, men jeg, så som jeg har skjønt det, så det mange som kjenner seg igjen i den måten han reagerer på. Så jeg tror det en viktig film som kan ja, åpne for diskusjoner. Jeg synes vi hadde forresten et veldig fint arrangement, Edgar, med debatten etterpå. Jeg tror det viktig på en måte ja, at man åpner opp for å snakke litt om det etter en sånn film også, for det jo en sterk film. Det det. Ja, jeg synes den kjempesterk, og jeg selv ligger vel sånn sett mer mot å åpne, men jeg husker også at da jeg fikk diagnosen da nevrologen sa, så da kan vi fastslå at det Parkinson. Så var det en ganske hard knyttneve, enda jeg jo på mange måter var forberedt på at det var det det var, og tenkte at det kan ikke være så farlig, så var det han sa den setningen, så var det en skikkelig nesestyver. Ja, det skjønner jeg. Jeg skjønner at man kan trenge litt tid på å fløye det og tenke gjennom, ja, hva det betyr. Men så håper jeg jo virkelig, og jeg vet jo at veldig mange har da stor glede av å komme i kontakt med andre med samme diagnose, og ikke minst det liksom å bli litt oppmerksom på hva man kan gjøre selv. For det er jo heldigvis mye man kan gjøre selv også. Og ikke bare altså medisiner, det jo masse bra medisiner, og det kjempefint det, men jeg tror mange ønsker liksom å være en aktiv part og gjøre det de selv kan for å forebygge og bremse utviklingen. Ja, litt tilbake til dette med støy og oppmerksomhet. Jeg nevnte USAs tidligere president, eller nå avdøde George Bush. Det en håndfull norske kjendiser også som har Parkinson. Har vi gjort noe for å engasjere, eller hva har vi gjort for å engasjere disse? Jeg vet at vi har vært i kontakt med en del, og der det også litt sånn at en del av disse menneskene trenger litt tid. Vi har vært i kontakt med både kjendiser som har Parkinson, men også pårørende. Så vi har noen på blokka, og vi skal nok prøve å kontakte de igjen, men de som alle andre mennesker de også, at de kanskje trenger litt tid på å vende seg til det før de klare for å stå fram da, eller for å ja, fronte saken. Da får vi krysse fingre for at de snart klar for å fronte saken, så vi får den oppmerksomheten vi fortjener. Du jo ny, som jeg sa, litt i anførselstegn her sånn etter Magne, som satt ja. Som generalsekretær i 20 år. Hva vil du opprettholde av det han har gjort? Hva vil du slutte med, og hva for noe nytt vil du introdusere? Ja, altså det jo spesielt å komme... Ja, store spørsmål. Nei, altså Magne har jo gjort en kjempejobb i mange år, og det hører jeg jo når jeg kommer rundt at folk imponert over den jobben han har gjort. Og jeg tenker ikke minst det med Parkinson-nett, det kanskje virkelig noe av det mest imponerende jeg har sett i forhold til lobbyarbeid. Så det klart at der har jeg jo en kjempejobb med å videreføre det. Nå det jo heldigvis vedtatt at det skal implementeres nasjonalt, og det vi jo i full gang med. Men det jo en plan fram til 2024, så det klart at vi må jo allerede nå begynne å jobbe for å sikre Parkinson-nett videre. Så det kanskje en av de aller, aller viktigste tingene. Og så har jo landsmøtet gitt veldig tydelige føringer på at vi trenger å ta mer tak i
opplæringen av tillitsvalgte. Så det noe vi kommer til å jobbe mye med fram mot neste landsmøte. Og der tenker jeg at vi nok må tenke litt lenger fram også. Vi må rett og slett lage en... Altså det finnes masse bra opplæring i dette forbundet, men vi har nok ikke på en måte systematisert det godt nok og tenkt litt altså både hva vi har og hva vi ønsker. Så der tenker vi at vi skal lage en god strategi for det, og så skal vi jobbe med det sånn at det skal være trygt og godt å påta seg tillitsverv i den organisasjonen her. Du skal vite at du har en organisasjon i ryggen som støtter deg hvis du sier ja til å påta deg et verv. Og så skal vi også jobbe med brukermedvirkning, for det jo en kjempemulighet å påvirke og skape synlighet på det også. Vi blir jo invitert inn som brukermedvirkere veldig mange steder, både i forskningsprosjekter og i helseforetakene, og ikke minst nå i Parkinson-nett. Så det å bruke de mulighetene på en god måte, og at også de som påtar seg sånne verv er godt skolert, det skal vi også jobbe med fremover. Så det var vel svar på noe av det. Hva vi skal slutte med, spurte du om også. Ja. Jeg har ikke tenkt på noe sånn umiddelbart som vi skal slutte med, men den diskusjonen må vi nok kanskje også ta. Det er klart at det er sikkert ting man ikke trenger å gjøre lenger. Men mest så har jeg jo bare lyst til å gjøre mer. Ja, nei, jeg vet ikke. Jeg har ikke noe veldig godt svar, Edgar. Nei, men det var ikke så halvgærent dette her. Når det gjelder Parkinson-nett, så det jo fire fagområder, eller faggrupper som de kaller det, som er med. Det fysioterapeuter, det ergoterapeuter, logopeder og Parkinson-sykepleiere. I Nederland, som vi har lånt ideen fra, så det jo 14-15 fagområder som er med. Ja. Hvis du skulle peke på ett som du savner i Norge, hvilken ny faggruppe burde inn da? Det synes jeg egentlig litt vanskelig å si, og jeg tror ikke det riktig at det jeg som skal si det heller. Du får lov til å mene noe helt fritt og franko nå. Men da tror jeg faktisk at jeg ville for eksempel sendt ut en... brukt medlemsundersøkelsen eller et eller annet sånt noe til å spurt medlemmene hva de mener. Men da spør vi hva du mener. Ja, jeg vet du hva? jeg har ikke noe godt svar på det. Det er helt riktig at de har flere i Nederland, og jeg har hørt diskutert flere, men jeg klarer ikke å gi deg en faggruppe som jeg ville ha tenkt inn der. Jeg tror det ville være spennende å gradvis få flere inn i det nettverket, men hvem som burde komme først, nei, jeg vet ikke. Nå fikk du liksom sjansen til å velge fritt på både øverste og midterste hylle her. Ja, takk, tusen takk. Nei, for da står vi bare igjen med ett spørsmål, og det er heisespørsmålet. Hvem vil du helst stå fast i heisen med? Ja, nå måtte jo det vært, det måtte jo vært med den nye helseministeren. Det tenker jeg jo at ville vært det eneste riktige nå. Jeg ville jo stått i heisen med Ingvild Kjerkol, som jo ny helse- og omsorgsminister, og så ville jeg snakket med henne om Parkinson-nett, fordi vi hadde jo et veldig godt samarbeid med tidligere helse- og omsorgsminister, og også statssekretæren hans, men jeg vet ikke hvor mye Ingvild Kjerkol kjenner til Parkinson-nett, så det skulle jeg gjerne fortalt henne litt om. Og også snakket med henne om hvordan vi skal jobbe for å få det til å fungere videre etter 2024. Ja, men det var jo et veldig bra valg, synes jeg. Helt enig. Da har vi kommet til veis ende for vår del. Tusen takk for at du stilte opp og tok deg tid i dag, Britt Inger. Det er jo veldig hyggelig. Og gratulerer forresten med veldig flott podcast. Jeg er så mektig imponert over hvordan dere jobber og får til spennende temaer hver eneste uke. Det er kjempebra. Tusen takk. Tusen hjertelig. Da er vi kommet til kunngjøringer, og hva har vi der, Edgar?
Du, der har vi jo rimelig høy aktivitet fortsatt. Da det sånn at vi tar opp disse podcastene ikke akkurat samme dag de blir publisert. Vi ligger gjerne en uke I forvei, så mens vi venter på publisering så skjer det ting på nett. Så som vi har gjort så mange ganger før, så henviser vi til Parkinson.no med det interessante medlemsmøter på gang. Som Britt Inger sa, hun på turné høyt og lavt I Kongeriket for å treffe folk lokalt, og hvis du synes at det var spørsmål vi burde ha stilt som ikke vi stilte, så kan du møte opp på ditt lokale medlemsmøte og stille Britt Inger de spørsmålene du synes vi burde ha stilt. Og det mye annet artig. Veldig mange av lokalforeningene har juleavslutning faktisk på samme dag, så vidt jeg har sett, 1. desember. Og det også en mer ren sosial aktivitet, hvor du kan ta med partneren, ikke minst. Og man kan treffes på kryss og tvers og snakke litt sykdom, snakke litt trøst, og snakke litt ikke-sykdom, og ha en hyggelig avslutning inn mot jul. Og så tenker jeg det at det du sa I sted, der faktisk såpass mye som skjer, men så har litt sånn korte frister. Så en må på en måte ikke tenke at hvis han går inn på sidene en gang I måneden, så har han fått med seg det som kommer til å skje for neste måned. Det kan dukke opp ting, så noen om det tur, eller om det julekranskurs, som da kanskje bare blir lagt ut 5 dager før det skjer, så det viktig at du aktiv, sjekker av punktet tilbud som ligger da inne på Parkinson.no. Absolutt, veldig bra sagt. Og det som vi også har sagt før, at hvis ikke du så knallgod på data selv, på å surfe hit og dit og klikke her og der, så spør en annen, barn, barnebarn, naboen din, noen du kjenner I lokalforeningen som to hakk bedre enn deg på data og på klikking, fordi alt sammen skal ligge ute på Parkinson.no, og som du helt riktig sier, noen ganger skjer det med korte frister, fordi det litt armer og bein med frivillig og med dagsformen, når de da tenker at så skal jeg skrive den invitasjonen til nett, men akkurat nå må jeg legge meg nett på en halvtime eller hva, så blir det kanskje ikke gjort I dag. Og så kommer det I morgen, og så plutselig det kort frist, men fordi du aktiv og titter innom, så får du det med deg likevel. Og da kommer jeg på en annen oppfordring, fordi jeg møter ganske mange klienter som ikke søker om TT-kort, for de mener de for god form. Men så har jeg også hørt at de samme menneskene sier vi orker ikke på kvelden, fordi at de har brukt opp energien på dagen. Det du trenger ikke bruke TT-kortet hvis du ikke vil bruke opp timene. Du kan ha det bare liggende. Så det å bare ha et TT-kort så gjør at når det et aktivitetstilbud på kvelden som plutselig dukker opp I din klubb eller nabokommunen, så kan du være med, fordi da kommer drosjen og henter deg for 55 kroner. Det jo fabelaktig. Så husk det at selv om du kjenner at du litt for god I form til å søke om TT-kort, så kan du bare ha det liggende til rainy day, for plutselig trenger du det. Nemlig. Og så det, som vi også minner om, at det mange av aktivitetene som egner seg like godt for pårørende, og ikke minst så det en god del aktive pårørende grupper nå. Jeg fikk senest en mail her for en ukes tid siden om at på Romerike, eller Lillestrøm som noen også kaller lokalforeningen, så har de hatt en aktiv pårørende gruppe siden, ja det en god del år tilbake til ordet, det stod 2011 faktisk. Og som vi vel har nevnt, så det en pårørende gruppe på vei opp, eller den allerede eksisterende I Oslo Nord, relativt nystartet, men nå med 5-6 medlemmer. Og det bare for pårørende å melde seg inn, for de har jo også et fellesskap å ta vare på. Ja. Så vær aktiv, da får du mye mer ut av medlemskapet. Søk TT-kort. Søk TT-kort. Mitt stalltips. Kjør TT-kort. Da vi kommet til quiz. Du klar? Jeg klar for quiz. Tema, hva betyr ordet?
Oj. Husk du som lytter, gjerne stopp, paus, hvis du vil tenke litt lenger. Bruke de grå små. Eller så kommer Edgar enten om han dveler på ekte, eller om han dveler fake, men prøver å utsette svaret sitt litt, litt sånn at du har får tenke sammen med Edgar. Hva en jamboree? En jamboree? Han kan gjøre sånt som du gjør på disse teite utslagskonkurransene på TV. Ja. Den som med videre, og så drar de det ut. Men en jamboree, for å svare på spørsmålet, ja. En speidersamling. Ja. Et slags årsmøte for speiderne. Ja, årscamp, eller hva du vil. Eller speiderleir, står det her, men det blir jo det samme. Det helt riktig. Nå ble jeg nesten litt imponert, Edgar. Jeg visste ikke det. Ok. Hva samler man på om man en bibliofil? Det synes jeg vel nesten ga seg selv. Kanskje jeg litt for kjapp nå, men jeg vil gå ut for at man da samler på bøker. Det helt riktig. Akkurat som man gjør på et bibliotek. Yes, det ligger I navnet hvis en tenker, klarer å tenke der. Hva slags vesen en karuss? En karuss? Nå kan det jo være lett å tenke karius og baktius, men... Jeg tenkte mer på en karuss L. Ja. Nei, hva en karuss? Hva en karuss? Jeg synes det høres ut som et insekt av noe slag. Mm-hmm. Låser du svaret på insekt? Jeg låser svaret på insekt. Du I hvert fall I riktig rike, for med, det var en fisk. Ok. Ok, du klar for et par til? Ja. Hva betyr forstavelsen hydro? Det må ha noe med vann å gjøre. Ja, da kan vi bare gjøre det så enkelt som at det... Det har med vann å gjøre. Det vann. Det vann. Ja. Siste. Hva slags redskap en bile? Bile eller bille? En bile. Det en slags kile. Det noe man bruker blant annet når man kløyver ved, kan man bruke en, hvis det veldig tjukk tømmerstokk, så kan du ta en bile og kline til med slegga, og så sprekker tømmerstokken. Så litt enklere forklart, en øks altså? Det kan man også kalle det. En slags øks. En slags øks. Men det var en veldig fin forklaring på hvordan det virker. Ja, ikke sant? Jeg har nemlig brukt en slik, da vi tok ned noen trær i... Vi hadde et hus I Bærum tidligere, til vi ble lei av hus og hage og snømåking og plenklipping og hva. Og blant annet så tok vi ned et par trær, og da stod jeg der og kløyvde de svære stokkene. Så du kan alt om bile? Jeg kan det meste om bile. Fantastisk. Men da det bare å takke for oss, og så må jeg jo si, det var jo nesten 5 av 5 der, Edgar. Det var nesten det. Ja, så imponerende runde. Takk. Takk for oss, og takk for at du lyttet. Og velkommen tilbake neste uke. Torsdag formiddag vi på plass igjen. Der har du fant denne ukens episode av Utanfor, men innenfor. Finner du også neste ukes episode, og neste uke etter det. Og alle de tidligere, og de finner du der podcaster spilles. Nemlig, og det bare gå tilbake og sjekke hvis du tenker at det var noe jeg har gått glipp av, så ligger de der. Du har hørt på podcasten Utanfor, men innenfor, produsert av For og med Oslo og Akershus Parkinsonforening. Vi håper du har hygget deg og ønsker deg hjertelig på gjenhør I nye sendinger.